denne sendingen skal dere som vanlig få vite hvem som kommer på TV med sitt snusdrømmetips. Men først skal vi ta oss en tur i fysikkens verden. Hva er fysikkløypa? Det er en sånn der løype der man går litt rundt og så gjør litt sånn forskjellige ting. På Universitetet i Trondheim har studenter invitert skoleelever til å bli med på noe de kaller fysikkløypa. Det er en spesiell skoledag hvor skoleelevene får lære, oppleve og eksperimentere med ting som har med fysikk og energi å gjøre. Alt mulig ble prøvd ut. Alt ifra lydenergi med lydmåling i ekkorommet. Ja, ferdig, gå! Andre spennende lydeksperimenter. Andre som vil prøve? Ja. Vi ser en bølge. Hva er det du sier? Det er firkantet. Hva som skulle til for å lede elektrisiteten riktig vei til lyspæra? Det ble lys når vi valgte der og her. Ta-da! Kjempebra. Yes, vi er geniale. Da må vi skrive på løpeboken. Eksperimentet med vindenergi ligner på regnmakernes vinterløype fra Energikampen og Energidagen. Hva du gjør for å få det så bra til? Bare puste. Så enkelt. Likevel så vanskelig. Elevene fikk også noen aha-opplevelser når det gjelder hvor mange vanndråper som går opp på en 50-åring. 52. Hvordan klarte du det? Med den. Og hvordan et glassrør kan virke usynlig. Ser dere hva som skjer når vi putter på dem? Ser dere den ganske godt? Ikke sant? Ganske lett å se den igjennom. Så kan det skje hvis vi heller ordet oppi. Oi, det blir jo nesten usynlig. Ser dere den blir borte? Det artigste var nok likevel å få lov til å lodde sine egne edderkopper med lysdioder som øya. Ok, ikke noe press. Ja, Fred, leve. Skje. Det er stort. Her er Andreas. Han er linselus. Hva som er best, å være her eller å være på skolen? Her. Her. Hvorfor det? Det er mye artig. Var dette en vanlig skoledag for dere? Ja, mye bedre enn dette. Ja. Det er artig å være her. Start på spennende. Du burde skaffe deg et sånn her timeglass, for det var nemlig akkurat like lenge som det er klimaklokt å dusje, nemlig 4 minutter. Ja, sånn omtrent. Og den enkleste måten å skaffe seg et sånt på, det er å sende inn snusdrømmetips, og det gjør du ved å klikke på den boksen der. Og vinnertipset denne uka kom ifra Fredrik Gade fra Sandefjord, som vann med tipset «Fest regnmakerklistremerket, skru av lyset på lysbryteren, så husker du det». Forslaget premieres med regnmakernes turpakke, i tillegg til at Fredrik får bildet og tipset på TV. Og alle dere andre klimakloke der ute, trykk på boksen der, så er du med regnmakerne og snur strømmen.